Ja, nå jeg da på Kristianhus, Vik i Sogn, og jeg har de siste tre månedene holdt på med et prosjekt der jeg har brukt tider på å gå gjennom arkiv og samling her, og prøve gjerne digitalt tilgjengelig, spesielt med tanke på besøkerne. Det er et stort utvalg av forskjellige båt- og stasjonermotorer fra hele landet. Og her på selve Kristianhus er det om lag 150 motorer fra mange forskjellige produsenter, om lag 50 forskjellige produsenter. I hovedsak norske. Samlingen er fra perioden 1905 og frem til 1972. De fleste motorene her har jeg funnet data på og funnet ut hva produsent og type og annet det er for noen motor. Og noen her er jo særdeles originale, sånn som er en skolemotor fra Bergen. Her er en som er satt sammen av tre ulike motorprodusenter. Wickman og Union, i hvert fall to av de. Og så husker jeg ikke hvem den tredje var. I tillegg til båtmotorer så er det jo også en del stasjonærmotorer her. Og da spesielt Trygg-motorer fra Øvreåsen motorfabrikk. Her kan vi se hele utviklingen fra kanskje det mest primitive så er her den hva er den heter nå igjen? Den mest primitive alfamotoren, ja, så er fra 1915 og dansk produsert. Det er nyere motorer, sånn som en Marley fra 50-tallet. Og kanskje en av de en som jeg pleier å like å vise til folk som kommer her, da er jo den eneste V-motoren, den norske V-motoren, i hvert fall som jeg kjenner til, fra Brødrene Klemsdal, så jeg er stilt ut her. Som sagt, de fleste motorene har jeg funnet data på, og kjenner til hva jeg er. Men det er et par motorer jeg ikke har funnet data på. Og en av de er jo denne svarte her. Så jeg håper noen kan hjelpe meg å finne ut hva jeg er for noe. Jeg har snakket med Kristian Otterskred, så jeg har skaffet veige denne motoren. Han har blitt fortalt at den kom fra Mørekanten. Nå har jo han samlet en del motor, og han husker ikke hvor han har fått tak i alle. Så, og denne er vel en som lider over at han har ikke husket alt da. Men jeg skal ta noen nærbilder, og så håper jeg at noen kan bidra med mer informasjon. Sånn at vi kan finne ut hva motor dette er, og ta den med i arkivet og kunne fortelle besøkerne hva dette er for noe. Ellers så håper jeg at noen av dere som ser dette ønsker å ta turen her, og da er det bare til å møte opp Kristianhus, Vik i Sogn. Og er det ikke folk her, så er det bare til å ringe på de telefonnummerene som står på utsiden her, så kommer vi innen kort tid. Alle besøkerne er alltid velkomne.